Radio Tango og Aschehoug forlag introduserer årets radioteater. Send inn ditt bidrag til radioteatret, så kan du bli den utvalgte som får episoden sin innspilt, samt at du kan vinne en hel uke i forfatterboligen i Berlin. Send inn neste kapittel av Oktanten til årets radioteater til strand@radiotango.no eller gå inn på Facebook-gruppen Hei Radio Tango for mer informasjon. Årets radioteater Oktanten sponset av Aschehoug Forlag og pølsemannen.no. Det var i det herrens år 2010. Jeg husker det som om det skulle ha vært i går. Ja, mulig du vil si det var i går, men det er uvesentlig å opp den vær og fornemme tidens gang. Jeg hadde gått til innkjøp av en lenestol i mørk oksehud med et tydelig preg av blod i den elegante brunfarven. Den sene sommersola fikk farven til å gløde, som en levende død, tenkte jeg. Tanken moret meg. Den beskrivelsen betegner også min ektefelle. Nu vel. Jeg tilbringer som regel min aften i denne utmerkede stol. Nyter tobakk og en utsøkt te, med blader hentet fra munkenes Himalaya, tilført en lekker snert rom fra Guyana. Gjerne 15 års, ellers blir fatsmaken for fremtredende. Det er også min vane å skru på TV-apparatet. Det var nyheter denne sommeraftenen. Bildet viste Holmenkollen og byens andre fallås i all sin prakt. Hoppbakken. Jeg sier andre. Ingen skal få frarøve Gustav Vigeland, Oslos møydom. Monolitten, dypt forankret i hovedstadens skjød. Holmenkollen. La meg presisere den nye hoppbakken, badet i både sollys og dype skygger. Lyset og mørket slåss om herredømme over den unge staken i rikmannsheia. Men noe var galt. Stemningen var ladet, den var kaotisk. Bildet skiftet. Et nærbilde av grunnmuren, selve roten, trette frem på skjermen. Politibetjentet prøvde iherdig å dytte vekk sensasjonskåt presse. Dette er herved et åsted og er under kontroll av politiet. Vik vekk. Politisjefen vil innkalle til pressekonferanse i morgen klokken 11:00. I det betjenten gikk til fysisk angrep på TV-kamera som sendte direkte fra Holmenkollen for en nasjonale stolthet, skjedde det besynderlige. Betjenten dyttet kameramannen, og kamera falt til jorden med linsen rettet mot betongveggen i hoppbakken. Så det var dette myndighetene ikke ville at vi skulle se. Ikke tro at 15 år gammel rom noensinne går ut over mitt skarpe blikk og årvåkne sinn. Der, ut av betongveggen, stakk det helt tydelig ut en finger. Jeg kunne ikke tro mine egne øyne. En finger murt inne i hoppbakken. Nei, dette var for utrolig. Men det var sant. Der var den. Hoven, blå, skitten og en sprukken negl. Det var noe enda mer besynderlig med denne fingeren. Den bar en ring, tilsynelatende av gull, inngravert med et øye på platen. Et øye som stirret inn i TV-bildet som et blikk fra en annen verden. Et siste blikk fra de døde. Hva har hendt? Hvem tilhører fingeren? Er vedkommende levende eller død? En levende død, kanskje. Uansett om fingerens eier er levende eller død, hvor befinner legemet seg? Svarene finnes inni deg, og om du tar i bruk dine synske evner eller forkvaklete fantasi, kan du være med på å oppklare dette mysteriet. Bli med og oppklare mysteriet i samarbeid med Radio Tango Aschehoug. Skriv inn fortsettelsen og bli med i trekningen av ukentlige premier samt en reise til forfatterboligen i Berlin. Send inn ditt bidrag til strand@radiotango.no.